Nå skal jeg inn på Kapal for å lete etter fiskepels som vi skal ha til et partyantrekk. Og det så ut som vi fant med en gang. Ja, og vi klarer til å gå videre. Nå befinner vi oss på Modo. Og skal finne det klær til en preppy schoolboy. Nå skal jeg på G-sport for å finne turantrekk. Så vi skal bruke på skytt. Her har vi ordentlig Gore-Tex. Under en sånn så må vi bruke ullundertøy. Som dere ser så er det veldig mye å velge. Den var veldig fin. Da befinner vi på Kubus. På jakt etter partyantrekk. Som skal være colorblocking. Så nå skal vi se hva jeg finner på. Nå er vi på Bertoni og skal finne litt herreklær. Da var dressen i boks. Her skal jeg inn for å finne litt skolejenteaktig tøy. Nå gjelder jo denne her typiske Gossip Girl-stilen, litt preppy schoolgirl. Det tror jeg blir veldig bra. Nå befinner vi oss inne på Match, som faktisk har nyåpning i dag. Da er vi ferdige med dagens produktplukking. Dere må nødt til å følge med på høstmagasinet som kommer ut i september. Så snakkes vi! Ha det!